Ja, men Jesus hjelper meg å si det som jeg skal si nå. Jeg sitter og gjør rettinger til æreprenting av første King James. Og så mangler teltans streim, så fer jeg 100 ganger nå til arbeidsplassen etter forløngjeren, løytningen. Så stedet jeg etter at lese det første. Så kom jeg forbi byrådsskrivstovene. Og her sutt en plakat fra Glyvra kyrkjo. Og tar kallet det listaframsynning som skal være i kyrkjene. Men til ikoner. Ikoner. Og torra prester, torra hyre, torra blinde hyre, har vært i Estanchalds London her fire, for noen åren siden, at trudja manna var skoj, og i ikonismo. Og så har han kommet hjem, og så har han liffra fyrir tog, heldig skojer og fyrelestrar, og tåsar øyle fyrir ikonen tja, ut til gresk ortodoxo og til russisk ortodoxo kyrkjene. Ikoner av halgemennen, mala og i gull, du varst ekta gull, ikoner av Jomfru Mario. Og hikker du på at her, hikker du på mynter, skriver du Russian Orthodox icons, og du hikker etter 100 mynten og jøknen, så mussa disse myntene her. De bodja seg. Man ser Vladimir Putin bodja, altså de luta fyrir ikonen og mussa der. Til til vorst. A luta en tilbyggingarakt. A luta det er mest tilbygga. Det en tilbyggingarakt. Det det. Og hetta røyner presteren og Glyvra kyrkju a føre inn iver førjar. Ja, jeg vet ikke, jeg kan så ikke genge her, og Glyvra kyrkju genge ikke. Og skammet ikke av som frelst som genge her. Tid bare blind. Og jeg vil ha manglande i overst og hatt og hjertan, tar man jo sija, hvis det tåler det her. Kjenner det ikke rett, så føler det ikke for deg. Læg ikke ut da. Det halda det kunne gjøre gode godstjenest ved å bare fære i kyrkjo. Det ikke godstjenest å fære i kyrkjo. Til finnast ordan affær i kyrkjo hvis presteren frelster og bor evangeliet rett og til en livande kyrkja, så det en pastor av Jesus Kristi liggame. Men da presteren en falsboare, en ikonist, så han en avgoda tilbegare. Og så sutje jeg av plakatene fra Glyvra kyrkjo, 17. måneden, 17. sust i oktober, da skulle være Lutherkvald. Luther har ikke funnet ui tykkere ikonen. Det var egentlig sentralt i reformasjonen. Det var det at man vakna for tog, og skal alle disse myndene her som vi da var, de bau framfor mynden. Og de tendra og stearinljøs og setta framfor Mario, og de bau til halgemenn. Det var et halgemenn for sløykun trobløykun, halgemenn for sløykun øren trobløykun, halgemenn for hvis du skulle bia for hæson, så bast du til handan, og det det som ikonene Det endar her. Det endar i avgoda tilbyan, og tar man her,
tar man nu sett nøsene i møte tog, då man langt blindur. Man langt blindur ta. Da jeg kom hjem fra arbeid i det, så hugsa jeg om King James-bibelene. At hon, nei, jeg kom hjem, for om man kjeipa at, nei, det var av vi hjem fra arbeid, ja. Hugsa om King James-bibelene at hon nudjo, jeg hugsa om ta tale nudjo. Holy Bible, nudjo bokstavar. King James, nudjo bokstavar. 16, 11, nudjo. 16, 8, 6, 6, 8, 8, 8, nudjo. King James Holy Bible til nudjo. Tale nudjo mestir avløgjen. Akkurat som jeg hugset han tankan, så det at man ui gode. At tingen akkurat som bara passa, bara bup. Jeg hugset han tankan, og så kom jeg køyrande akkurat ta i den tanken her. Så køyrer jeg forbi en bil, og han hever nummerplato, nudjo. Så hugsa man hvordan merkelig det var, akkurat at det skulle passa akkurat så. Nå tar jeg kommet atter fra sin turen nere av arbeidsplassen etter løytningen og alt det her kommet atter, så setter jeg atter at gjøre noen rettinger Arne Feisang. Det bare en retting, at hver sujo, en kommaføyler her, bøyd på 2 år her, neste sujo, og det funpåsinger til neste prenting. Nå hittar jeg av skjermen, og jeg fotler av trea ivret her, disse plakatene som jeg har sett. Og jeg hittar på skjermen, og jeg kommet til Esekiel, og her stendur, som i det skrift i visujene, boileta roi kømrene. Boileta roi kømrene, Esekiel 8. Boileta roi kømrene, det var en sjøvn som Herren God viste Esekiel av kvætar eldstu av Israel var for å gjøre ui templen. Tar hadde mala avgodar på veggene og tar tilbau avgodar inn i Herrens temple. Mynter. Tar hadde mynter. Mala mynter og tar tilbau myndene. Tar tilbau, ja, tar skulle nok ha sagt det heter mynd av goddømen, men det var avgodar tilbau. Ikonisma avgodar tilbau. Man bjørsta lui. Du skal kallas til omvendingar, man bjørsta lui. Du er en svikaprofeter, du er en falshyre. Da varst du vel av at de halte, og det skal alt for land vita av at de halte. Sæt og i glivra kyrkjo, så har jeg brøla, og stau framfor ikonen, så har jeg spurt av der, og gjeila ut at ikonisma avgoda tilbyan. Og det skal så høyrast her. Det gav vist noen videoen her til det. At folk høyrer det. Her, og i sunnen heime. Her som det hver den og ene for Ulti nere i Glivrakirke, så hadde du rella få folk hørt med, og du hadde bare sagt at hesten mer var svekker. Esekiel 9 fra vers 5. Ta seg han ved meg, menneskesåner, litt opp egentøynen nå veien møte Norran. Så litt opp egentøynen veien møte Norran, og så i Norran fyrir vi postur altarsins, handan ostbrellnes mynden og inngångtene. En ostbrellnes mynd. The image of jealousy. Til en mynd som vakti herrans øvund, herrans ostbrellne, herrans jalousi, og i inngångtene. Han sier framvis ved meg, menneskesåner, sars to kvartar gjerra, enn ta hinner miklo anstigder som hus Israels fremur her, som det gjerra nu i Glivrakirkjo, at det innføra ikonismo,
til at presten kjassar innføra ikonismo. Tid frafatlen, tid blind, tid ikkje protestantar, tid avgoda tilbyande, hvis kvært det katolikkar og russisk ortodox, tid ikkje lutheranare. Hei Luther kom inn her, han blekkat som myndnar ut, og alle luthersa menn, det var det som man gjør under reformasjonene. Man brente alt slukt, rutta i kyrkjerummet, man gjør det kyrkjerummet rundt, man hei bæra en talarstol og en røyna reformationsbibel her, som prestane skulle prætka ur. Heter reformationsbibelen førska King James. Luther hei ikkje kjennst vi, bibelen er dal. Han avskrivande som et alexandrist, gnostiskt lort. En av hinnar miklu anstigter som hus Israels fremur her, at jeg skulle færa lengt bortur fra halvdjedom munnen. Jeg tror at anstigterna blir framtar her, tog for Herren lengt bortur fra halvdjedom munnen. Herren bor i as nær såkallige halvdjedomnen inni Glyvra kyrkju. Herren bor her inne. Han bor i hesen halvdjedomnen. Og i hjertan av hver flest mennesker i fargen. Herren bor ikkje i Glyvra kyrkju. Men vent her enn og attor, og du skal sutja miklare anstikter. Og han førde meg til dittnar av forgæren, og ta i hukte, sui eit hål i muren. Ta sier han ved meg, menneskesånor, greva nu i muren, og ta i hei griv i muren, sui ein hor. Og han sier ved meg, fær inn, og skå hinnar vant og anstikter som tar gjerra her. Så jeg fær inn og sa, og så i kvørst skap av skridkikton, og anstiggelin djaurun, og atler avgodar Israels hus, avmynda oppa muren rundan om. Atler avgodar Israels hus, avmynda oppa muren rundan om templet. Halgemenne, Josef og Sankta Maria, jeg vet ikke kvært, jeg vil ikke vite hva det er tvattelig øyder, at det kav har lort. Men så var det først inn som list, hatt ikke list, hatt ikke nekka som vi skulle gjøre ansetter i røver, hatt ikke nekka som øy røter her i fargen i røver, vi skulle ikke innføre det her, vi skulle standas noe møte og kalldømme det her, det er det som vi gjør nå. Du skal kallas til omvendingar, Meinard Svartalui. Og ta stau framan fyrir tøymon 60 menn av hinnon 11 gomlu Israels hus. Og i tåra mittu stau, Asanja, Shafansonur. Vi kvør så hinnon røykjelses kjeri i sin hånd til tilbyan. Tar tilbya, ikkje herran, tar tilbya avgodar. Ta i det sett at det er fokus inn og halgemenne og åpna fyrir öllum tøy. Ta åpna det fyrir andaverne og til ikkje Guds ønglar. Hatt er andar, hatt er ro. Egentlig er det ytler andar. Katolikkar som bia til sankta ditten og datten, ta bia til satan og til ytler andar. God har det iver høver ikkje. Katolikkar som ber til Mario, God har det iver høver ikkje. Maria har det heller ikkje. Det er fullkomlig starr, blind, og det er i myskre. Det er for myskre. Røygelses kjer i sin hånd, og et tjukt skudd av røyge for opp. Ta sier han ved med menneskesåner sart, hever du seg hva til eldgamle Israels hus gjerra og i myskrenon, og i myskrenon. Tar og i myskrenon. Kyrkjeræie og i Glyvra kyrkje skal kallas til omvendingar. Atler tid som lovasen her, som tåla til her, og som lovasen her inn. Det skulle kallas til omvendingar. Kvart han øynast i øyna av dekon. Det er starrblinter.
Og nossa leser her trætt. Falkakirkjan fremur Guds rike. Hvor blir frelst i Falkakirkjan? Hvor blir frelst i en kyrkjo? Jeg kjenner ångan. Folk blir frelst av å høre evangelieboa. Det som jeg kjenner som blir frelst, det er annarkurs kommet synda når jeg har med seg sjølvun, har ventet har med seg sjølvun, eller at jeg er ferdig av evangelisk møte, annarkurs i heimamisjonen, eller til baptisten, eller akkurst frikyrkjo, evangelisk møte, det er blitt kattlet, og det var gjotta seg, vittna, eller ferdig fram til forbund, eller akkurst høylukt. Ta seg han vi med menneskesåner, hever du seg hva dine etle gamle usjas hus gjør i myskrenon, hver mever og kømrun sunds boiletarus. Og i kømrun sunds boiletarus, der hadde kømur, og der hadde mynter, ikoner. Kjemur du inn i en katolska kyrkju, så det mynter, der er så, at det er som altar. Og i fyrjun brukar vi til, og i kyrkjen er et altar, så er en altarmynd, til oss nye bibelst. Men hevast alt, så er av hver altarmynd, fra Bibelen, nekka som boar sannløygan. Det er så freiare enn det som man ser i katolskun kyrkjen til at jeg var i Prag og i Maimana, og vi får inn i en katolska kyrkjen til en konsert, og en Vivaldi konsert, der 4 årstøynar. Og her sa man, det var mynter atlastan, og da kyrkjan var oppkallet etter en katolskun halvdjemenn, hva han det vil slett ikke vite. Men det var alt mynter fra hans løyve. Du måtte løyta langt etter å sutja nekka som mynte om Jesus. Jeg fann han så til sust. Dette var ikke, hun var ikke bygd sentreret rundt om Jesus Krist, hun var bygd rundt om et katolsk halvdjemenn. Bomba høyla lort til helvedes. Ikke verst ein hundans flygvande lort. Iver over ikke Guds hus. Slett ikke. Hver mever i kømrun sunns boilataruis. Altså sunn boilataruikamari, altså. Til jeg tar seg, Herren ser okken ikke. Herren hever ivigiv hjørna. Så lukka som det, Herren er ferdig, Herren er skjera lukkavel. Nå kan alt gjøre det samme. Hatt anden og jasnær. Man er langt frafallen. Man er langt blindur. La meg lesa videre. Han sier òsne vi med vent her enn og attur, og du skal sutja miklar i anstigter enn som tar gjerra. Ta førdi med til dittnar apostelen av hus i herrans, som var i møten Norran, og så her søvd og kvinnor gråtande om Tammuz. Tammuz er Nimrod. Tammuz er Horus. Og i babylonskare høytnare trygg, her hadde der Semiramis og Horus, Osiris og Horus. Det er mamman vi en liten vattne. Det tilbøy seg, og det var kvinnosentrera. Og i katolisismen hever man erstatta Semiramis vi Mario, og man tilbyr Mario. Tog maler man, og hvert var mynden av seg plakaten i sånn i kommunskrivstående, det var en mynd av Mario vi en glorium hadde, og vi en liten vattne. Det er at det er kvinnotilbyan, at det tilbyan av en kvinno, Marie er ikke til å være tilbyan. Prøysad eller mossad eller tilbyde Marie eller nekka som løyges tog, så er det en avgått tilbyare. Meinar Bjarstalo er ferdig av blinda til kun,
Til mun skilt at avværa, her vi Guds åre og vi skilde, og så at du høyre hvert år som jeg sier. Det kan være glad for at jeg ikke kan ikke glivre kyrkje til det hørst og et brøl. Jeg sier akkurat som her stod jeg ikke min felt. Jeg har ikke gjør det her. Jeg kan ikke under Kabals tempel. Jeg er sjálfur Guds tempel. Guds heilige ande bor her. Han bor ikke under huset. Gjør så vel. Sars du, ta i Satan vil føre okkur inn, så gjør han det alltid dolnevnt. Han gjør det under en øren navn, han brøyder høydene. At det er ikonisma som svarstalo i brennefyre, det og lyfrar fyrir hans hodigjen av oss her. Men ikonisma er avgodadyrskan. Men han kallar det ikke ikonisma. Avgodadyrskan kallar han det så slett ikke. Jeg tror ikke neka fyrir hun er avgodadyrskan. Så han kjenner ikke sanna godsdyrskan. Kjenner du ikke sanna godsdyrskan, så er han ikke avgodadyrskan. Nei, han kallar det for en lista framsynning. For det første, hva hever en lista framsynning å gjøre i kyrkjene? Når man begynner på det, det gjør man ikke gamle tog. Det er rett, hvis man hever en kyrkje, at hun at kyrkjerommet er frihalka, og at det ikke verer gjørs til et handelskapshus, eller et mentanarhus, og i fyrir seg mentan, konserter og ditten og datten, firelestrar og alt det her. Det var nekka som han den her 90 år gamla og i veldres og norra sier, at i sørste tog, bøyndaren Jesus kom atter, før man har sutja minni av vekingarmøten, og ta i møter våre, så orskar man ikke at høyra talan om synd, man skulle bare høyra om signing og velferd, lufsens årkloddaner, kloddaner vi stør om hva, og at kyrkjer og samkomhus for å være fyllt vid mentan, konserten og listaframsynningen, hatt det her. Hatt det som gong fyr, hatt det som er sutja. Men det som at det er andalige, er et skjønnelig tekjen om til at man er blindur og deir. Ikke nastan deir, man er deir. Meinar svartalui er ikke bjarstur, han er ikke livande, han er deir. Så skal han kallas til omvendingar, og som jeg langt har sagt, tid frelstu som gengu i kyrkju tja svartalui. Tid er blind, sovande, tid var blind for egin, tid var bind for egine, blind for egine. Tid må òsne rakna vi og vakna. Tid er av vittlende løy. Tid geng ut av misnandi høyun. Høytnun høyun. Ta i blindur løy i blindant og ferdar bæir i vøydina, sier Jesus. Hva er enda vøyden? Glætan. Fær ikkje vi svarsta løy, fylg ikkje svarta løy. Ut i avgodadyrskan, til det som han løyde til. Ja, men svarstaløy kan godt lese en gåan opplagdan bibeltekst til å prætika en ramande harstiltrongdan båskap ur, men han dreier det ut til, tar han så åpna munnen, så sier han, så nevner han navnet av omkring tyskun filosofi. Og så får han fullkomliga
Borste fra teksten, du vet. Teksten leser han bare til jeg må. Jeg vil hørste han, jeg vet at det er. Bønnhøfer, øtlande, Jeg vet ikke hva det er, men jeg lukker fort. Hadde det. Og nå vil han hava ikonismo inn i fyrjon. At det er en satans vittløyng til satan som stender attanfyr i alt det her. Man kallar det listaframsynning. For det første en listaframsynning har ikke høymekirkene. Det er det første. Og det burde man være vaksen nok til å se. Men hver i kyrkjeranen er frelster? Hver er frelster? Ole Finnsson var når han færen. Spør jo bare. Jeg spør jo bare. Guds tempel, det stender i 4 6, 9, 20. Guds tempel er det tid. Tempel er tempel høylig andans. Vet jo, han bor i okkon. Han bor ikke langer i øynene tempelet gjørdun vi hånden. Han bor i menneskjen. Frelstun menneskjen, som har tidsi med Jesus Kristi, som sånne personlige frelsere. Og vite at de er frelst og liva. Liva løyve genga tan smela vegin, og er livande vittne for Jesus. Det er ikke det videre fullkommen. Men vi døyer Jesus. Ja, og kjennast vi han. Og vite at det er videre frelst, og sier det. Og bo øren til at de må vende om til Jesus Krist. Og ta kommet frelsene. Gjør du det? Men er svarta løy vende om? I Jesu navn.